Where are we going now? Secret. But I've been walking now for how many minutes? Almost 10 minutes. This is Oscar Borg, man. Oscar Borg. Look guys, it's Oscar Borg, my great-great-grandfather. Let's go to church tomorrow. Hi. Now we're going that way. See you there in a few minutes. There's the fort. And now we're going to the red clock over there. Rødsberg. No, not Rødsberg. What is it called? Red Mansion or Red Herregård. Red Sur Garden. Red Garden. Red Mansion Guard. Shop and tickets. Did you know Roy was living there before? Really? Yes. No, you're joking. He told me before he was living there. Where to buy the ticket? I give the card to you. Look guys, it's Red Hagen. Wow. I was here before. You not see my videos. I've been many times. Wow. I've been many before. That statue was stolen. Now we bought some ticket, guys. I don't know if you're allowed to film there. I don't think it's allowed to film there, but you can sneak peek or something, figure it out. Cheese! Han har stått der fra begynnelsen, for i 1899 så regjerte den her i Valdres. Den slo seg løs. Den gikk løs på en gård og drepte hesten, 5 kuer og 25 sauer. Det er et stort hus her, og noen av rommene er romslige, for å si det sånn. Og spisestuen er jo en av de rommene som virkelig er romslige. For utenom her er det anker, men alt her er anker, tenker man. Men dette er jo det nyeste anker, og så er det eldre tiders anker. Nede i hjørnet der så henger Erik Anker. Han ble født i 1644 og kom til Kristiania i 1699, altså samtidig som maleren var her. Så alle ankere i Norge, så er det stamfaren. Så er det jo der nede er det jo et fint karnap med de fineste delene. Men tidligere så var det et varmt drivhus bak der, med eksotiske planter og vannfall. Og tenk å sitte en litt sånn rå høstkveld eller en midtvintersdag og spise middag her, og så se ut på tropiske planter og blomster. Det må jo ha vært fantastisk. Da går vi videre tvers gjennom hele huset. Så klarte jeg altså å krysse meg fram så verandaen gikk igjen litt. Så nå skal vi åpne igjen. Dette her brukte Peder Markel som kontor, og den fineste støpejernsommen i huset, den står her. Den er fra Nes Jernverk. Den er helt gedigen fin.
Da har vi kommet inn i ballsalen. For familier som bodde på herregårder, det var jo ofte adelen, men det var ikke de som bodde her, var ikke adelen. I hjemlandet så var de adelstitler, men det brukte ikke i Norge. Men det var viktig å ha sånne rom som dette, hvor man sosialiserte, og det var jo store selskaper med venner, familie, forretningsforbindelser, både fra Fredrikshald, fra utlandet og fra Kristiania selvfølgelig. Karsten Tank, nå skal vi prate litt om Tank-familien. På veggene her så er det portretter av Tank. For de er jo alle fra Torstenutlandet. Karsten Tank, den yngre, skal vi prate mest om her. Da er vi over på 1800-tallet. Det blir bare noen korte glimt. Jeg ser noen er flinke til å filme og sånn hele tiden. Det er fullt av bilder av filmene, bare et uttrykk. Bogstad hovedgård i Oslo, og Bernt på Frogner hovedgård. Og på Eidsvoll verk, der forhandler. Nå beveger vi oss over i det vi kan kalle hverdagsdelen av huset, nemlig stuene, hjørnestuen. Det er fint å filme det skapet, for det er et av klenoriene her i huset. En dansk møbelsnekker som het Pengel har laget det. Det er mesterstykket hans. Masse utskjæringer og primurer og innfelt treverk, og det skal også finnes noen hemmelige rom i det. Et skjelvmøbel. Jeg visste at det er finnet der ute, og nå er herreferdig med midten av samlet seg her og 50 dager, og så skal det være Tonja. Og da trenger de for at det også kommer Tonja til. Så dette var mennenes domene. Ole Anker Rask, det er Mens vi kaller det rommet der for grønnstuen på grunn av tapeten, så kaller vi dette rødstuen på grunn av møblene. Her er det relativt rotete, for alt det som står stammet av her, det skulle jo stått på denne siden. Heldigvis så klarer vi å søke til oss noen penger innimellom, så den fasaden der er totalpusset opp snart. Det er en evig kamp for å få dette til å gå rundt. Det var ikke bare Ole og Fritz som tenkte på det, måtte jeg få si. Så det trengs millioner hele tiden for å holde det ved like. Karsten Tank var konkurs, så ble alle bøkene der solgt unna. Da var det 3000 inn her, det er noe tilsvarende nå, men vi kaller dette antiskittbibliotek. For det er ytterst få av bøkene her som varer over fra Tank-perioden. Heller ikke den store serien som står her, som er en fransk encyclopedia, altså et leksikon, fra 1750-tallet. Det var datidens største samling av kunnskap, og var sjelden den gangen og kjempedyrt, og nå er det helt umulig å oppdrive. Dessverre så mangler det en bok, og vi vet ikke hvor det kommer fra, hvordan det har kommet inn i huset her. Det kom ikke fra Tank sine versjoner. Så nevnte jeg at slektene var av der de kom fra. Tank kom fra Danmark, Anker kom fra Göteborg, altså Sverige. Kakkelovnen, den vet vi ikke hvor kommer fra, men det vi vet er at den har ikke stått der hele tiden, for den nisjen passer jo ikke til den, så det har nok stått en støpjern som der, som jeg sa, et 1700-tallshus. I det skapet her så er det noen personlige gjenstander. Det er brosje. Men den lysekrone her er ikke noe som familien har bidratt til i forhold til jakt. Jeg sa at de kjøpte masse sko, og i det vi kaller Aremark, Ankerskogen oppe i Aremark, så en gang for mange år siden når de var der, så stakk det noe opp av en myr, og det gravde de opp, og da fant de dette. Og det er foretatt kulldatering på det, og de er over 2000 år gamle. Elg tar jo av seg hornene hvert år, det er derfor det er forskjellige antall tagger, for det blir en ny tagg for hvert år. Så dette må ha vært et sted i skogen hvor elgene likte veldig godt også å ta av seg hornene, og så ramlet de ned i myra og ble bevart fordi at myra er sur. Vanligvis så er det mus og rotter og sånn som spiser opp det, eller de råtner bort på egen hånd. Jeg lånte tippoldene en låne som er laget av familien i 37. For 4-sommeren så var Kongsberg rådgiverskiske forening her. Og da ble jeg litt nærmest. Jeg har ikke noe greit på det. Men jeg fikk meg kommandanten som var på huset. Han kan det der også. Så jeg vet ikke nøyaktig hvor mange det er, men jeg
bra. Hello, shark. Hope you don't kick me. This is the horse wagon, guys. This is one Santa Claus use. This is I think this is the one they use when someone graver. Begravelsebomärder. It's a grave. this is when I'm sleeping. No, Panga, don't tell like that. When I'm very sleepy and or people are like too drunk Oh, to get that's home. not funny. Even people too drunk to get home, they're sleeping there It's not funny. after a long day. This one is funny. This one is funny. There we was, guys, in the inside there.